mange gjester i Medulla. Tusen takk alle sammen. Jeg er så rød. Det er helt fantastisk. Se hvor mange gjester! I bryllupet mitt. Tusen takk alle sammen. For at dere kunne komme i mitt bryllup. Jeg blir så rød. Det er jo så koselig med bryllup og bryllupsforberedelser. Takk til alle som kunne komme. Og så til deg, elsklingen min. Jeg klarer jo ikke å holde dere tale. Så har jeg heller skrevet en sang til deg, lille venn. Jeg blir så rød. Tenk at det skulle bli oss to! Her er sangen til deg, elsklingen min. Nå har vi vært i kirka, ja, nå har vi sagt ja. Jeg har pynta bordene, og du har slappa. Jeg har laga maten, og farta hit og dit. Mens du har sittet rolig med fjernkontrollen din. Kirka, og jeg har laga sang. Jeg har sendt innbydelser, og jeg har kjøpt presang. Jeg har ordna ringer, og jeg har fiksa bil. Mens du har jobba over tid og måtta ta den hvil. Jeg har laga bordkort. Og jeg har satt opp hår. Jeg har ordna musikk og bryllupsreisen vår. Jeg har baka kake og pynta her i dag. Mens du har sett på fotball og ikke gjort et slag. Ja, jeg har føda unger, og jeg har mala hus. Jeg har brolagt oppkjørselen, kjørt lass på lass med grus. Jeg har bytta takstein, og jeg har pussa mur. Mens du har vært i England på skikkelig heisatur. Ja, jeg har pløya åker, og jeg har hersa hei. Jeg har melka kue, det var ikke særlig gøy. Ja, jeg har gjort det meste til bryllupsfesten vår. Jeg håper pinadø at et lykkelig liv vi får. Tusen takk. Det var en veldig fin sang, Lola. Jeg håper han blir glad. Nå kan vi fortsette.